lyst til å si god jul til alle sammen. Håper dere får en super dag. Dette blir ikke noen sånn spesiell video egentlig. Bare en sånn hilsningsvideo. Jeg mener at julaften skal være en dag som man tilbringer med familie eller venner. Det varierer jo. Og med mye kos og hygge. Så jeg håper alle sammen får en super dag med mye kos og hygge. Og får det de ønsker seg. Yes! Så god jul alle sammen. Merry Christmas. Feliz Navidad. Fra Weihnachten. Gledelig jul. Joyeux Noël. Buon Natale. Anyways, god jul. Snakkes snart.